much. Bye. Yeah. That was a huge success. Oi, sant det. Det en ny YouTube-rewind ute. Vent litt. Ikke den allerede den mest unliked videoen ever på YouTube? Uff da. Oi, what? Vent. Hvilken dag det i dag? Herregud, Bea, du må jo lage en recap av 2018. Men hva gjorde jeg egentlig i år? Jeg må sjekke filene mine på harddisken min. Hei alle sammen. Hvordan går det med dere? Håper det går bra med dere. Det går bra med meg. Og velkommen igjen til en ny video av kanalen. I'm a Italian man. Go ahead. Oi, nå ristet jeg hele broa. Det var ikke meningen. 2018 året jeg har lært mye om meg selv. Nyttårsforsettet for i år var jo å være mer spontan. Og gjett om jeg klarte det. Altså, i år reiste jeg til totalt 7 land, og alle de var spontane reiser. Hver og en av disse reisene har lært meg mer om hvem jeg hva jeg liker, lært meg å verdsette ting, og disse reisene har bare gjort meg enda mer sulten på å reise mer. Noe jeg ser som positivt, det jo så mye jeg vil lære å oppdage der ute. Bea is my best friend, and yes, of course, I am the... Epic! Jeg bare tullet. Ja, det var akkurat det jeg tenkte på. Det bra! Jeg skjønner så. 2018 har for meg vært en berg- og dalbane, både mentalt og fysisk, på mange mulige måter. I guess det føler meg i startbakken av voksenlivet, folkens. Altså, jeg har jo tross alt fylt 7 år, og det er ikke bare. Jeg føler jeg nettopp fylt 18, jeg skjønner ingenting. Altså, tiden flyr, folkens. Nå ble jeg en kald som taco. Det var ikke gøy. En ting jeg har lært i år er å akseptere. Akseptere at jeg sånn som jeg og slutte å sammenligne meg selv med andre der ute. For jeg unik, akkurat sånn som du unik. Oi, hva skjer med lyset? God morgen, flapreisen. Ble det blød? Nå har vi kommet oss. Nei, blød. Det som skjer, blød. Blød. Når vi først trykker stream out nå, så er det liksom no way back, dette er i gang. 2018 har også gitt meg en smakebit på min programlederdrøm. Jeg var så heldig som ble plukket ut til å være en av 4 programledere av Dplays nye satsing i høst, D-Way. Fy filleren for noen intense, men lærerike og gøy alle måneder. Jeg fikk jobbe med så mange inspirerende og letteste mennesker, både foran og bak kamera daglig. Og jeg så evig takknemlig for denne reisen i seg selv. Altså, jeg har rett og slett ikke ord på hvor mye jeg setter pris på at det skjedde. Virkelig. Jewish! Hva var det der for noe, Martin? Hvem vi? D-Way! Hvor kan vi ses? D-Play! Hva kan vi se? Nei. Det var noe. Nei. 2018 har også vært et år jeg har prioritert å verdsette tiden min med venner. Ikke at det ikke har blitt gjort før, men jeg merker jeg har gjort det ekstra mye i år. Og det er jeg veldig glad for. Det så viktig å være der for hverandre, i både godt og vondt. Så folkens, ta vare på hverandre. Og vet dere hva? Jeg gleder meg så mye til å se hva neste år har å bringe. Patrik? Åja, jeg bare hører meg Patrik. Og jeg vil sist men ikke minst takke hver og en av dere for at dere har holdt ut med meg i år. Og tusen takk for alt dere har gjort for meg. Altså alt av å se mine videoer, komme bort til meg når dere ser meg på gata, like, kommentere, alt mulig rart. Jeg så utrolig takknemlig for alt jeg får til, og ja, 2018 har vært et bra år, og jeg gleder meg til 2019. Tusen takk for at dere holder meg motivert. Jeg vet at jeg kunne vært en mye flinkere YouTuber i 2018. Men jeg har brukt dette året for å bare skjønne liksom mønstret av kanalen,
hva jeg egentlig vil gjøre i tillegg til hva dere vil se. Jeg skikkelig motivert til 2019, dere aner ikke, og jeg gleder meg så mye til å bare kjøre på. Ja, jeg vokser, dere vokser, og vi vokser sammen, folkens. Dere vil alltid være mine små engler, og jeg gleder meg masse til å tilbringe et til år sammen med dere. Jeg ønsker hver og en av dere et godt nytt år. Jeg ønsker dere det aller beste, og ja, vi ses i 2019, folkens. Ha det bra!